Måtte dere jobbe, dere ungene, eller? Jeg kan ikke huske at jeg jobbet så veldig mye. Jeg var antagelig mest til plaga, men... Noen fisker, kanskje? Vi fisket, det gjorde vi. Fikk dere såpass fisk at det var matøk? Ja, vi fisket jo... Jeg husker bare at vi var her nede i Lappingardi og fisket. Vi gikk vel ned til Jernholmen, som det heter. Det var en liten kulp akkurat i kanten der. Men de her store brødrene, de gikk jo nedover til, helt ned til Stengfossen for å fiske. De fikk jo noen fisk, men det var ikke det store. Men jeg husker at jeg og faderen fisket med kasteboks her i Lappingardi. Kasteboks, hva er det for? Det er sånn, sånn fiskebollebokser, som du kan tenke deg. Så åpnet med boksåpner, og så setter jeg en pinne igjen og fikk det fast. Så surret vi nylon inn på boksen. Du kunne holde den pinnen? Vi kunne holde pinnen, og så hadde vi blysøkk og makkongler. Vi hadde opp til tre makkongler som vi egnet. Og så stod vi og sveiva der, og så kastet vi ut. Og det funket, det vi kastet bra langt med den. Og vi fikk fisk også. Og så hadde vi jo garn i tillegg. Det var jo litt mer legalt, og jeg kan ikke huske at det var noen som fortalte da at det var ulovlig å fiske med garn. Så vi sette jo garn i Lappingardi, og vi fikk jo fisk. Og det var jo garn som faderen hadde bodd av snelltråd. Så det holdt jo ikke så veldig mye. Men det funket. Vi fikk, jeg husker en morgen vi var der nede og trekte garn, da hadde vi fått en laks fast i den. Og den var helt inntullet i garn. Det var omtrent 3-4 tråder igjen som gjorde at den hang fast. Men den hadde gått på helt nært land, så det var, vi berget jo den, og det var jo kjempemiddag den dagen. Ja, men så husker jeg jo også en fisketur spesielt. Da hadde vi gått nedover der, og vi hadde vært der ned mot Trøybeka, jeg og faderen. Storebrødrene, de hadde gått videre. Og på hjemovertur så ser vi at hesten er på andre siden elva. Mosti heter hun. Hun var svart. Så det kom jo der, det var sikkert. Mosti. Mosti. Svart. Det betyr svart. Det er finsk. Det er finsk, ja. Mostalainen, det er jo også svart. Svarting. Ja. Nei, så faderen kledde av seg og vadde over elva der nede mot Trollvika. Der er sånn badeplass der. Og gikk på andre siden og fikk hesten fast og kom seg på ryggen på hesten og ridde over lenger opp mot, ja, på øversiden av Jernholmen. Og jeg var livredd. Jeg var helt sikker på at dette gikk aldri bra, men det gikk noe bra det også. Så vi fikk noe hesten tilbake. Den hadde fått det kjedelig alene der. Dere tørka høyet her på plassen? Ja, vi hadde en herse her borte hvor det nå er stor granskog. Det er jo helt sånn fryktelig fælt med all den granskogen her. Men vi hadde en herse her, den var laget av med trestolper og med pinner som stakk ut, og så hadde vi rær imellom til å henge høyet på. Det var liksom hersa. Jeg kan ikke huske at vi hadde mer enn ei herse her, men det er mulig at vi hadde flere. Det er lenge siden. Og her ute hadde vi jo en steinovn, og jeg mener at den var der borte nå. Jeg ser noen tuer der som er nedgrodd, og der hadde vi sånne flate stein som sto på høykant, og så det fungerte som en liten kokested. Den laen her, den var altså for å oppbevare høyet til det ble vinter, eller? Ja, vi høyet jo, og det som ikke ble tørt mens vi var her, det måtte vi opp og berge senere på høsten. Da kjørte vi også opp, mener jeg. Men i alle fall var vi å trekke inn det høyet, og samtidig så var jo faderne inne i denne kjosen her, ikke inne i denne kjosen, men nede av kjosen, det var en sånn veita som gikk inn der. Og der vokste sennagress. Og der slo han sennagress til å ha i skallene og komaga. Men han brukte komaga, og vi brukte jo skallene, så vi banket i det sennagresset og brukte det inn i skallene. Så det var jo artige gode minner å ha. Så husker jeg også at vi var her og hentet høy på vinteren
med slede og grind på sleden. Og da kjørte vi opp et stykke innover her, inn etter myr. Og kom opp der borte med i en av stormyra, opp til Halgoløy, som det heter. Og Halgoløy er jo også et veldig kjent landemerke, og navnet er blandet sammen av finsk og samisk og norsk. Sånn at det er nesten vanskelig å oversette for dem som er røynd, men det betyr plass hvor du trekker fram ved til veien for å kappe opp til Fannøy. Så det er mye artige minner. At vi hadde jo en onkel av pappa med her, en fillonkel som vi kalte. Han hette Nils Vigenskøy Åsheim. Han var jo gift med tante hans pappa, Nelle. Og han var en sånn liten finsnekker, så han snekra kjøkkenbord til oss. Det husker jeg, han laget det ute her. Han hentet i skogen her som beinene fine via. Brukte som passer tjukke via stammen. Så man høgde slett på ene siden og stablet sammen sånn at det ble kjøkkenbord. Med noen kryssfot under. Jeg husker akkurat hvordan det så ut. Det er sånne minner som jeg har. Og ja, jeg husker også av den maten vi hadde med oss opp hit. Så var det jo selvsagt brødmat. Og i hvert fall rabarbramarmelade, det husker jeg at vi hadde, for at det hadde vi all verdens nok i seg. Så det var stort sett ost og marmelade vi hadde til pålegg. Ost fikk vi jo fra meieriet, men marmeladen den kokte moderen om høsten, og det var pålegg. Det var stort sett det, og litt tyttebær. Men marmelade, jeg ble så fullgått av marmeladesyltetøyet som marmelade, at jeg har store problemer med å svelle en teskje med rabarbra marmelade den dag i dag. Jeg får helt sånn vegring på den. Men i den tiden berget vi godt med det. Vi hadde ikke annet. Fisk hadde vi jo selvsagt med saltet sei, det husker vi hadde med. Det stekte vi på steinovn ute. Det er sånn. Det jeg husker jeg av den maten da. Plutselig fisken som vi fikk i elva. Det var det. Den her laen, han holdt på å ramle ned. Men så skjedde ikke det. Nei, vi fikk berget den. Den sto på halv tolv. Både laen her og den laen som er lenger ned opp med elva i Råttskinnet. Og vi fikk vi søkte noen tilskudd fra fylkesmannen og fikk såpass mye penger at vi hadde folk til å gjøre jobben. Plukke den ned og legge inn nye stokker og legge inn nytt tak og stable opp veggene igjen på nytt. Og jeg ser jo, vi har prøvd å gå rundt her og se etter den gamle historien som var skrevet på veggene med hvor mange lass høy de kjørte hjem herfra på vinteren og sånne her ting. Men det er vanskelig å finne lesbart en del i sørveggen, men sørøstveggen, men ellers er det tynt med historie på veggene. Men i alle fall så ble jo laven plukket ned, og det ble lagt inn nye bærende konstruksjoner for å få den opp og gå igjen. Så derfor er det vel at den står såpass som den gjør i dag. Jeg ser jo at det begynner å tære på her og der hvor det tidens tann har tatt den igjen. Men det står, det ser jo ganske bra ut. Vi så at det var noen som hadde vært her så tidlig som i 1932. Var det tidligste den hadde brukt, tror du? Nei, jeg tror nok at den hadde vært brukt tidligere. Det var jo Kiel som eide både laven og eiendommen her. Og jeg tror nok at laven har en lengre historie enn det, men vanskelig å si hvor langt bak i tida. Men 30-tallet var nok ikke helt umulig å tenke seg. Og det står jo hvem som var her og hvem som var med og kjørte hjem høye. Og det var jo Kieland og et par stykker fra Berg. På den tiden da du var her sammen med familien din, så kan du fortelle litt om hvordan det så ut rundt omkring her nå. Nå er det jo tett granskog og sånn blandingsskog. Ja, det var jo, granskogen er jo beklageligvis kommet hit ned.
Men da, det som jeg husker, det var at det var et lite jorde her på yttersiden av laven, hvor vi hadde herse, og det var ingen gran. Det var hverken gran eller furu her. Men det var bjørk og via. Og det var nok sikkert høgd vekk en del skog også for at graset skulle komme. Men de slo jo på den lille sletta her utenfor laven, og de slo ned mot Lappengardi. Og de slo alle bakkene oppover mot den gamle Singaladveien. Hvor langt opp det, klarer jeg ikke å huske mer. Men de prøvde jo å karre med seg det graset de fikk. Og det var jo ikke bare her nede det var lava. Det var jo faktisk en høy lava. Jeg husker da vi var guttunger, vi brukte å være på søvleting oppe i Mannfjellet, innover det var jo helt oppe i skogkanten. Der oppe var det faktisk også en høy lave. Og det var, vi kalte den for Karl sin lave, om det var Karl Figgeskø sin lave. Men vi kalte den for laven hans Karl. Og det husker jeg også, vi gikk forbi den da vi gikk på søvleting innover. Vi gikk jo på øversiden av gorsa for å komme forbi den. Så det var noe, en annen tid. Hvorfor drev folk og slo ut i skogen? Ja, det er kanskje vanskelig å forstå i dag hvor all slåtta skjer med traktor og store, svære slåmaskiner på slette i jordet. Men i den tida så spadde de opp jorda som de slo. Spadevente og rev vekk røtter og spadevente med spade. Trødde spade ned og snudde jorda. Og det var kanskje ikke så lett å få nok slåttemark for å berges, for å ha ei eller to eller tre kyr på vinteren. Så de prøvde da også å karre med seg og få innomhus det høye de klarte på sommeren. Alle måneder dør. Ja, det er jo et par omfar med tømmer nede, bjørketømmer. Nede, og så er det sett av en stav i hvert hjørne. Og stav at med det var i hvert fall stav at med døra tidligere. Og så er det skoret opp, og så er det to omfar rundt bladene her. Og røstendene er av tømmer. Så ligger det rær i taket. Med taket også av rærne av via, som er høyde av via. Via bjørk. Via var det jo nok av her nede. Med næver på, som tetningsmiddel, og torv øverst. Så det er liksom konstruksjonen.